Ja, du kjenner det der. Jeg er spent på den teorien min, du. Ja, det var dette med torskens øye og fargefjernsyn. Ja, riktig. Nå skal vi gå på selve nettiden hos torsk og menneske. Jeg har ikke tatt den. Jeg har musene her, vil. Ja, det er jo klart det du tar. Nettiden, det er da en modell som denne her. Alt dette her er nettiden, med litt blodårer også. I bunnen på nettiden, altså lengst unna der lyset kommer inn, der sitter det to forskjellige slags sanseceller. En for farge, og en for svart-hvit. Det er ca. 6 millioner av de for farge, og så er det 100 millioner av de for svart-hvit. Så vet dere at når dagslyset kommer inn, så er det fullt av bølger der. Massevis av bølger. Mm. Men vi kan ta ut tre, eller vi kan ta ut en 6-7 hovedfarger, vet du, rødt, oransje, gult, grønt, blått, indigo, fiolett, husker du? Ja, ja. Rødt, blått, ja. Nå skal vi tenke oss at vi tar ut en rød. Det kommer en rød bølge, eller en bølge for rødt lys. Den trenger ned her, gjennom alle lagene og helt til bunnen på sansecellen. Der er det et pigment som vi kaller for rødt pigment, som da bølgen reagerer med, så blir det en elektrisk impuls som blir kjørt via en nerve da. Jeg kobler det på den. Og det går da inn til en slags sentral her. En sånn telegrafsentral. Aha. Og eventuelt sendes videre, eller omkobles. Og den ligger også i nettiden? Altså. Den ligger også i nettiden, ja. Og så kommer det da en bølge for eksempel for grønt, eller for den energien som tilsvarer grønn farge. Og den trenger helt ned i vann her. Det er et pigment for grønt, kan vi si. Det reagerer kjemisk, og så får vi en elektrisk impuls som kjøres med full fart opp her til sentralen, kanskje kobles over, kanskje sendes direkte, og tilsvarende en for blått. Den blå der, den skal forresten ligge litt til siden, har jeg hørt, for de andre. Men alle de andre farvene da? Gult og ja. Indigo? Ja, det er som å blande disse. Oh, ja. Både som komplementærfarver og som andre. Den koblingen der, den sammenkoblingen der til hvitt og andre farver, den skjer vel kanskje både der og kanskje mest i selve synsenteret, vet du, i nakkelappen. Er det noe som tilfører? Ja, så er det den der for svart-hvitt også. Ja, den er for svart-hvitt, ja. Den er veldig lysomfintlig, den også. Det er helt riktig som du sier at det er en veldig stor likhet mellom dette systemet og det vi har i et fargefjernsynskamera. Jeg kan kanskje demonstrere det på tavlen. I et fargefjernsynskamera så er det nemlig også tre elementer av denne typen. Samme oppbygning. Det vil si at det er tre, en for rødt, en for grønt og en for blått. Og allerede der er det jo en viss likhet. Og i veldig mange fargefjernsynskamera så har vi også en for svart-hvit. Hva slags elementer er dette her? Ja, det er kamerarør. Det er glassrør som minner om radiorør. Og inn her kommer da lyset gjennom en linse, akkurat som i øyet. Og så er det et optisk splittefilter her som sørger for at lyset blir delt opp i rødt, grønt og blått og går til disse elementene. Og også her oppstår en slags reaksjon, kan vi si, ut av kamerarørene. Kommer det da elektriske signaler, pulser, som føres til et kodingsnettverk, en stasjon eller sentral, på samme måte som du nettopp beskrev det for øyet. Og her oppstår da blandingen av disse, og ut føres da et signal, fargefjernsynssignalet, som leveres ut på nettet. Jeg liker det. Det er temmelig viktig oppbygging. Og i grunnen så er det ganske naturlig, fordi at dette systemet i farge på fargefjernsyn er jo bygget på det menneskelige øyet. Mm. Så ja, så oppfinnelsen er gammel den altså. Du, her skal du få se fordelingen av disse fargelementene og de svart-hvit. Den største konsentrasjonen, ja, den totale i den gule flekk. Den gule flekk er altså det sentrale feltet på netthinnen, der sentralstålen kommer, og der vi ser skarpt. Vi ser ikke skarpt annet enn den gule flekk, altså. Gjennomfor den tegningen vi hadde i sted. Mm. Der sitter det bare fargeceller, celler som oppfatter farger. Og det sitter hele 200 000 per kvadratmillimeter. Jeg kan tenke meg at det er 2-3 millioner der, og så er resten fordelt anstand, hvor altså da overvekten på svart-hvitt er total, altså. Nesten. Mm. Så vi har dårlig fargesyn her ute i de mer perifere deler av. Ja, absolutt. Det kan du kontrollere når som helst. Vi bare ser rett frem, og så ser hva ser jeg farger på siden.
Denne ansamlingen av slike fargefølsomme elementer på ett sted, det minner igjen om noe vi har i fargefjernsyn. For i fargefjernsyn så har vi en skjerm, mottagerskjermen, som folk da sitter og ser på, og den skjermen er full av prikker, lysende prikker i rødt, grønt og blått. Og for hver av fargene så er det 400 000 prikker, altså i alt 1,2 millioner prikker på en sånn fargefjernsyns mottagerskjerm, og det er det som gir oppløsningsevnen på skjermen. Ja. Oppløsningsevnen, hva mener du med det? Ja, det er evnen til å gjengi detaljer. Jo flere prikker det er på skjermen, desto mindre detaljer kan vi klare å se. Kan forresten vise det også, ja. Hvis vi ser her på tavlen. Hvis jeg nå tegner to streker tett ved siden av hverandre, sånn. Og når jeg står her, så ser jeg disse to strekene. Men til hvert som jeg fjerner meg og kommer lenger og lenger bort, så vil de smelte sammen. Og på en viss avstand så vil de ha smeltet sammen til en strek. Og det er altså akkurat grensen for vår oppløsningsevne når vi kommer så langt borte. Ja, se her. Hvis du da trekker linjer fra de to strekene og inn til øyet, så er det vel akkurat et bueminutt, er det ikke det? For det er det samme for deg. Det er nemlig akkurat et bueminutt da til vinkelen. Og når da de strålene går videre inn til vårt øye, så er det akkurat plass til å sette en impuls på en farge, og en impuls på en annen farge med en imellom. Det må liksom en tapp imellom for å isolere. Og lenger ned kan ikke vi gå. Men det finnes dyr som går. Ja, var det du ville? Ja, jeg skulle gjerne spørre hvordan. Ja. Ja, du... Om andre dyr har noe lignende. Ja, riktig. Det er stor forskjell. Det er klart at de dyrene som virkelig er synsdyr, som altså stoler mye mer på syn enn på lukt og smak, de har det enda flottere. Særlig rovfuglene, som fra stor høyde kontrollerer bakken, har fantastisk konsentrasjon. Musevåken, for eksempel, den der borte, den har 1 million per kvadratmillimeter. Og det kommer av, ikke det at de er mindre, de tappene, men altså den gropen som jeg fortalte, hvor altså disse cellene satt, den er mye dypere. Så det er plass til å få mange flere celler ned langs sidene. Og derfor får du en oppløsningsevne som er fantastisk. Jeg har moret meg på å lage en sånn modell, jeg også. Den tilsvarer den tegningen din, men den er bare levende. Her skal du se. Jeg har et bur. Og så har jeg mine koselige mus. Kan du hjelpe meg? Ja, de... Da har vi en av dem. Jeg tar det bare i halen, ja. Og så har vi en til der. Du har en til her bak. Ja, de koser seg. Jakken her, kom igjen. Det er en svær der, ja. Der, ja. Hvis du legger for der, så tenker du deg at du står på lang avstand, og vi er da en av seerne, og så er det en musvåk. Og musvåken har så skarpt syn da, at han ser så klart som det. Mens vi ser så meget av musa, eller så uskarpt da, på den avstanden. Mm-hmm. Jeg satt på såkalte to filtre her. Så det kommer av altså at musvåken har flere slike tapper og staver i øynene enn vi har? Ja, jeg sa den hadde altså at skille flere. Den har jo 1 million, den har altså 8 ganger siste vist. Konsentrasjonen altså. Ja, riktig. Så den er 8 ganger så skarpt syn som vi har.